Ja, så vi atter her i Iktus vi en sending, og som vi har lyst av netnån, så lykker meg hjertet at tåsa i kveld om evne Nehemias vi ætlede til korona-omstøverner. Og vi skal lese fra Nehemias sjåvande, kapittel 1, og fra vers 4 og til vi vers 9. Og til ljøver såleis. Ta I hei fratt hese tøyende, sett I og græt og syrte flere dier, fastaie og bæ for I asjon Guds himmelsins. Og sier, å Herre God himmelsins, til store øyelige God, som heldet taimon sottmalan, og gøymer taimon nøye, taimon og elska te, og halda båtøyne. Lad øyra tøyd lusta etter, og eietøyne være åpen, så du høyrer bønene og tjenare tøyne byer, som nu bygge for I asjontøyne, bæge dag og nått. For tjenaren tøynen og Israelsmannen, gjotte syndenar og Israelsmenn hava gjørst, som vi hava gjørst måtte her, bæge og hos fægersmunds hava synda. Vi hava båret okkon ytla måtte her, og ikkje hilde bøyene, lovenar og fyreskipaninnar, og tog gavs tjenare tøynen Moses. Minst åren, og du gavst tjenere tøyne Moses, tøyd og sier, det troleis, skal I spjøya til middelfalkene, men venda til vidle møyn, og halda på møyne, og gjøre etter teimun, skal så henne bortrykne tikkara, vi enda himmelsens, sauna deg hiane, og lada deg komme til stegi, og jeg har utvalgt navnemøynen til bostad. Som sier at evnet til åkken I kveld Nehemias, vi ætlede til korona-omstøverner. Nehemias var ikke født I Israel, og vaks heller ikke opp I Israel. Kvartje ut I norrara, eller ut I sunnara rujtjennom som Juda. Men Nehemias var etterkommere av judeiske forfedron, som var tidsen til fenga godt og vel 100 år undan føying Nehemias og lagt og utleggt av babyloniske størmaktene ved Nebukadnesar og Odda. Nehemias født og vaksen opp I persiska rujtjennom, eller Persien, og levde med anna under kongenom Artaxerxes. Og Nehemias kom at arbeide som skantjare til hesson sama konge. Og til at være skantjare til konge ta I tøyene var et ekvelig respektabelt, et ekvelig høgstandande og anlidesfullt arbeid at heva. Så det sier okken ikke så lite om Nehemias. Hva settar at Nehemias omgandu hei bo I Israel eller Juda, og aldri hei vært borgare I Israels landet såleis rent politisk, eller omgandu vært borgare I Israels landet, men persiske borgare, så visste han at han var jøde. Nehemias var persiske statsborgare, men han var jøde I hjertanon og I årsens sånn og mersing. Nehemias hei finnje eina sera gaua jødiska oppæling og oppvending og I trunne av God Abrahams, Isaks og Jakobs, og han var av sånnon ein rattrykkvande og godsøttande mever og I einon fremmande lande. Han var, kunne vi sia, ein rattrykkvande og ortodoxer jøde. Nehemias fyllte vel vi kvært og Jack Firesen og Juda og I det sunnare rujtjen og rymlovis hever han eisne fyllte vel vi Jack Firesen og I det norrare rujtjen og Israel. Og han var godt inne I søv I Israels, bei på godt og ønt. Det var nek godt, men det var eisne nek ønt. Og han hei et godt samskifte ved sånne jødiske landsprøver, som eisne våren og utleggt I Persia, enn så han. Nå hovast Nehemias omgandui var, eller hovast han var født I Persien, og hei ikke oppliva utlegtene som fengje av egnen kroppe. Det vil si at han ikke oppleva til at vi tidsen til fenga og Juda, og så leiter ut ur landet. Det ikke oppleva på sin egna kropp. Så kjente han seg kortene som en jøda og utleggt, og at hans verelige heimland var Juda og Israels land.
ringtøyender. Ein dagen så høyrer han Nehemias noen tøyender fra badjasøynen Hanani. Hesten her badjansare hei væri i Juda og Vitja saman vi nøkron øron, og han hei tjeilig, for ikke å sia sera ring og sirkjelig tøyender a bera atter til Nehemias. Og det var ikke tøy at han var skea fra over, men dette var tøyender som han følte han måtte bera Nehemias. Nehemias færa vita fra badjasøynen Hanani, at støvan mellom jødanar og Juda var avmetalige eller avbæra ring. Han færa vita at folk i større nei, at folk i større vannæro, at neien og vannæran gjør seg i landen som en under epidemi, og at mureren kring Jerusalem ligger i ruinen, og at porstene somleis brent og litja i ruinen. Ein bøyer, ta i tøyene, ta i Nehemias levde, og til munte. En bøyer ta i tøyene, her porstene og mureren, mureren, la i ruinen. Bråte nyer, ta tala fyrir seg. Ta tala om en politiska, boskaparliga, hernavarliga, sociala, og om en andalega neistøve, og i bøynen, eller i landen. Og så ikke tala om, da det var sjølver høvestaveren, hvers murar og postur lov i ruinen. Og hetta var støvan i Jerusalem, som var utvalgt stavergods. Hesen bøyeren, som skulle være staveren, her dårgods lustig ut fra til vittnesbord til grannen og folkene som bor kring Israel og kring Juda og Jerusalem. Det som Nehemias pyntes mest av, det var nemlig hettar, den vanlige andalige tilstanderen som hetta her bær på om. Den andalige tilstanderen var ut av leien vanlige mellom folket og Juda og Jerusalem. Nehemias reagerar. Hvordan reagerar nu Nehemias på hettar som han høyrer? Tøyendene som han hørte fra badjasøynen. Hva hugsar Nehemias? Hva gjer Nehemias? Og hva ser han som veien ut ur hesson omstøvenen? Jeg hugsar at her hava vi öll nekka a læra av Nehemias. Ta jeg hugsi ter myske omstøvenar som og vi öll bæg her i fyrjun og kring allan heimen kommen oi, hesa seinast og 2 månader etla så, korona-omstøvenar. Onker har sagt det såleis, at det som at heimeren er silt inn i en boastrong, her det bryter i bægebår, og skipi hever ikkje maskinkrefter a koma bort ur strandjen eller boanon, men vi nødt til a koma ur disse støvene, så eller så, fyrr eller sædne. Teksteren kommer i det, som Nehemias kapitel 1, vers 4 til 9. Og så vi låse a byrja vi. Sier okkon hvordan leies og Nehemias reagerar i, og på hese synderlige tøyendene, og hese synderlige støv som folket, hans egna folk, velkomme ui. Støvan og i fyrjun, og i ödlun heimen og i det. Hva gjer hon vi med? Hva gjer hon vi til? Hvordan reagerar vi på dette som hender i det? Vi leser om Nehemias, hvordan han reagerar i, og i som teksten i av lys. Han græt? Han syrte i flere dager? Han fastet? Det vil si at han tog seg støvene og i fotlaste olvara, og han offreien sine ekne ahoamal til fordeil for forbøn for de aktuelle situasjonene i landene. Og så synes jeg vidt at han ikke reagerer i såleis, at han sakte god i bøn, det og nått. Så situasjonen var av en særstykken karakter. Folk og rujtjen var i kreppo.
Støvan til okkun i fyrjun, allan heimen, av en særstykken karakter, som ungen nu livande kan minnast. Tøy hever det eisene, det krever det eisene, en særstykke handling fra tær og fra mer, bægir lavun og høvun. Om vi nærleser bønene til Nehemias, så sutja vi hettar. Og hever du Bibelen tjater her, ja, så leser vi, eller fylg vi i teksten, Nehemias kapittel 1, og vers 4 til vi vers 9. Som jeg sier, at hvis vi nærleser bønene til Nehemias, så sutja vi at han byrjar vi at tilbya, da han sier til store og øyelige god. Og så gjerne fer han langer i bønene, og han helder fram at tilbya, da han sier at god ein, som gøymer teim og nøye, som elskar han og halda på hans herre. Og så gjerne fer han lukka som iver at bya, en innerlige bøn til god, og han byer til god at god må åpna sine øyre og eie, for en til særlige bøn, som Nehemias nå for å bya, for en neistøtte landsmånen søgnen. Og så gjerne kommer vi til den parsten av bønene, som så ikke å være jottanar parsteren. Det som man av danskene kan kalla for bekennelsesbønnen, eller av enskene a prayer of confession. En jottanar pastor, en jottanar bøn. Og her sutja vi, og dette halvtid så ometallige ahoverst. Her sutja vi at Nehemias, han teker alt avlutne, og alt det skaiva, og alla syndina som Juda og Israel hava gjørst mot det gode søgnen, og som var årsøkjen til utlektene og aktuelle omstøvene i landet. Og han teker alt hettar, og legg meg ikke til hva det sier, han teker alt hettar av sina egno samvisko, og han gjottar for gode syndina, som han og falske hava gjørst mot det gode Jehova. Han, vi øren identifiserer seg. Han samegner seg sjálvan vi syndina tja forfedrunum, og vi leser såleis at han bier, eller sier i bønene, gjotte syndinar og i Israels menn hava gjørst, som vi hava gjørst mot det her, begge og hus fægismunds hava synda. Nehemias, han visste hver i løsnen vær. Han visste hver i veveren vær ut ur hesen. Nehemias skilte nevnelige hettar, at falske og leirer tess og Juda og Jerusalem, begge tarra andalige og politiske leirer, må innsutja sutt egna avlutne og sånne synd måtte vilja gods og være villiger at møta gode personlige. Han sa hettar at falske må gjotta sånne synd for gode, og falske må uttrykja for gode, at de innskja at venda vi fra sånne synd ved Guds styrke og Guds hjelp, og det ikke annen hjelp. Nehemias var sannført til at så bare en leivt av falskene vente seg og sånne nei til god, vi en ærligere jottan bøn, jottan og sånne hjärsta, at så vil det god halda sitt lyfte, som det stender i Salmi 15, kalla med han der du efter nei, jeg skal bjerga her, og du skal prysa mer. Nehemias fikk av honalig tøyende ur Jerusalem, som avvirskav hans gerande sted fullkomlige, og vendi opp og nyer opp på hans gerande sted, fra dagen til dags. Koronatøyende. For 4 måneder var søgjene, eller så,
Ta fikk alle heimeren tøyende om og vid eisen her til okkon ein virus som tidser seg opp i en bøye i Kina. Og viruset fikk navnet korona, og selv sjukan eiter covid-19. Lakna vysende sa kjøtt at her talan om en ekvelig alvarsama og aktiva smittoberande virus, og tog avbyrde man hentan her bøyen for å fyrebyrja at hun spredte seg ut ur hæsum bøyen til ånderstø. Men da man så skilte at henda virusen var kommet til æra parter av Kina, og hvordan spredte seg her, så visste man og var man klarer iver at man heier vi en epidemi å gjøre. Og det var egentlig kjøtt at man eisne var klarer iver at man heier vi en pandemi å gjøre. Så nå var alle heimeren høtter av hessen avhonalige virus som var dess høttande først og fremst til det gamle og veike okkara middelen. Så narskast han okkara leion og kom til Europa. Og han herja i ekvislige, særlig i Italien og i Spanien. Her tøyendene hørtust, eller ljå av, at avvise at laknar og sjukrasystrar og i nøkron førun hokna av. Under det psykiska og fysiska truste, orsaka tar rævleikar og sorgarleikir inni sjukrehusen som de var vittne til, og enda nøkker av dem orskav ikkje meir, og flutja av etter fåre fra dem sjuko og dodjande til sjukrehuspersonalet orskaje og meknaje ikkje meir. Så kom korona til Danmarskar. Og vi var vittne til 1/4 og annan etter i DR og i TV2. Her danske fortsatsrådherren saman vi sunne faglige rådgjevun, kom vi innelig en olvarsommen avmenningen og vedleggingen hvordan folk skal fyrirhalda seg mot smittevanda og stora avmarskingar og gerande stenen var eisne tilmaldar og danska samfellet lukkaje nyer. Og vinneløyve kjente seg som å være offer for en avskjønneligere, boskaperligere atombomb. Og nå bøyer vi bare etter at hun får gjøre langgongt og i førjon. Og så kom dævren, som vi kunne si om at andre veit av måten jeg sier, hver vit av kvölde gista, til hendan dagen, ta brøttes gerande dævren, fullkomelig til okkon ötlun, fra degi til dags, og det var ikkje samme dæver vi vakna opp til, som dævren ta vi får til kvölde 4. Kyrkjer, samkommer, missionshus, sundagsskolar, ungdomsmøter lukka, og til framvegis lukka, og veren lukka neka enn. Påskahøgtøyene færen etter og ønsken av okkon hever vært til et einasta vanligt møte påskahøgtøyene. Tøy beter kunne vi sia at tøknen kommet okkon trivalige til hjelper. Det kunne vi bare være glad for. Skolar, handlar, hoteller, restaurationer, bensinsøler og andre virker lå de atter, og parter av okkara utflottningsvøren kom nesten nere 0, til okkara kundar ute i heime og eisen i høtter av disse somo virus. Folk var nødt til å fære i karantene, folk var i byen om å halda seg innandora, at halda en sosiala frastøve, vi tog utslite at familier har ikke en vidtja kvann annan og i flere viker av vanligan hatt, og det gamle har ikke sett sine yngre familier. Flere av de små bøttene landjast og grata, eller landjast etter ommo og abba. En sanner, aufratta damer, apokalyptiske damer, koma litja iver gerandes denon tja okkon, og ikke bare tja okkon, men ærastan i eisene. Neka som ønsken okkara minnest lykan til. Vi det var ångande avur, hokse jeg, kjent okkur så tatt knutt, og samt vi okkara myndeleikar. Nå i disse seinaste vikenar hava møtt heimon flere ferner, atter og atter, og sjånvarspe og radio,
og se og hårst, hvordan tar av allan alve, hava rønt at velagt okkon til besta, og i det kunne vi glede okkon iver at ongen smitta hever vi konstatera nu og i flere dager, og ongen deir. Kortene a sjuka tilfelde og i det. Og som tryggvande kristne mennesker, så eier vi av vysa heson myndeleikon okkara. Alt takksemi og viring fyrir tæra innsats og djeva bætheimun og gode tøtjena og heirin. Hesar høttande omstøvenar som vit og allar heimeren færre djøknum, seinast månanar, og som framvegis aktuelt i middelen okkon, hever rast nekvar, torførar og ausværajar, andaligar, existentiellar spurningar, eller tilveru spurningar, og i hoanon tja monkun og i hesun døvun. Begge okkon i fyrjun og tja øron allan heim. Og i nekvun førun hever hetta ført mennesker narre gode, men i nøkron førun hever hetta ført mennesker inn i iva og avnoktan. Vi har hørt om en lakna i Italien, en sjukehus i Italien som heter Julian Urban. Og alt sitt arbeidsløv som lakne hever han vært en heilhjert av ateister som har avnokta tilvære gods. Men hetta som han nu hever oppliva vid korona og oppliva som lakne i sjukhusen, førte han nyer av nullpunktet i seg sjálvun, og som han sier i sin egna vittnesbore, bei og ærer vid visst og ikke anna enn å råpa til en livande god om hjelp. Og hese mæveren, Julian Urban, han i det en frelste mæver, en tryggvande kristen, og han har sendt ut som vittnesbord av neten, og jeg har selv vil lise hans vittnesbord. Nå til spurningar som heser, dette her som hender nå sambart vilja gods? Hvor løyver ein allmektig god slukon? Hvor gruper god ikkje inn? God vitande om hettar? Dette uibytt av gode som straffer og domer iver okkon? Eller dette der ønd og sataniske kreftene som vilja okkon illt? Eller det bare hent som et tilfeldigt uslid av de skiftande dynamikkene og i naturene? Eller dette et omgångelig uslid av klimabrøydingene? Og så vi er nekve spurningar. Og det kristelige og det bibelska andalige høpenen ligger spurningar og svær ikke alltid så tatt og pæt hver en øren tøyer messia. Sværene leta seg mengan buja. Men han som bujar etter gode, og til leser vi nekve om i skriftene, han som bujar etter gode, han sannar mengan ta i tøyene færen eller fralien god vær vi. God vuste nøye miskun. God vuste sin trofaste og bredde sine sikningar av leiene. Og ta det at vi kunne sanna sannleikan i Salme 23:4. Om vi så skal genka i dele deia skuggans, øttest i åndsje ilt, tog to at vi mer, kjeppertøyen og stavertøyen, tar ukka med. God følge og tal. Ta kortene nøkke vieskifter og Jesus sambandet, som vi hovast alt kunne være vysøy. Og ta til dømes, god fullt vidande om hettar som henter. Og om hettar som får fram bant nu, begge globalt, nasjonalt, og nyr ut til minst og enkelt heidenar tja ter og tja mer. Du god kjenner hvert har av høtt i okkara, og han veit om hvann spurv som fettler til gjerrar og døyr. Et annan kunne vi eisne være vysøy og til hettar. God hever valgt at løyva korona at henda.
Jeg sier ikke at God har uibyrt hettar av sin egna vilja. Det kan ingen av oss sige. Men God har i ødleføren valgt at løyva korona at henta. Og ta kunne vi eisne spyrja, og ta det eisne mange som spyrja av røtten, hvor løyver God hesene henta, ta han eisne var menter at stekka hese vannlokk. Til hetta vil jeg løyva mer at sværa vi fotlare visso og sannføring. Og her det klar over at det kan godt være oppfattet som fordømende, men det det seneste som jeg vil. Nå bæge myndelikar og vanlige borgaren fra til hua og til tan loa, moa suttja og i egene, og vi vera nødt til å stille okken sjálvun henda spurning, hva vil hin allmektige God, som skapare okkara, og som han som heldur allen oppe vid åren måttarsunds, og som åpenbæra attan sin karlaga til manna attana vid son og søgnon, og givi okkon sitt år, som okkara vedlegging til frelse og løsførslo, hva vil God ved at løyva hese pandemisko korona vannlokkom? En god spurning. Hese spurningeren eitt av stoppskjeltenon, av livsens fersle kjerve, tja tær og mer og tja okkon i det. Og vid mo, og vid eia, at stekka av og hugsa okkon bæge hø og la, vanlige borgarar, stjøtnar limer, parlamentarikarar, kyrkje og samkommeleiarar, vísinda folk, leiarar innan helseverkje, leiarar innan skolaverkje, vinnløsfolk og og to. Vi må suttja i egene, av vi som folk og tjau, og nå hugsa ikke bare førjar, men hugsa eisen av okkara grannaland og andre land ute i heime, av vi heva og i mongon førun vust gode bætj, og vust vannviring fyrir honon og alls ikkje givet gater hva de år hansara sier. Vi det var liva i hukmave og sjálfsalide. Vi det var samtidig lover som struja bante måter hansara greia vilja åpenbæraver og i året hansara. Vi det var tidlig god skaparan og fralærende i skolen okkara. Vi det var ute hos gode i okkara lovkjevande arbeid. Og vi det var ute hos gode i grunnlovene. Vi det var fakna godkolvene og på bekostning av gode. Vi det var glemt at gode tilhøyrer all dørden, alle måtteren, alle heiren. At gode tilhøyrer alt rydgjødømme, alle visdommer, alt styrke. At gode tilhøyrer all sikning, all kraften, og at gode tilhøyrer frelsan. Vi det var hugsa og tro at vi kunne liva utan god. Og såleis heva vi liva. Vi det var glemt at god leder seg ikke spotta, og at det som menneska soar skal da eisene hesta. Hva vil Herren, eller hva vantar Herren av Nehemiase, tær og mer, og i hese aktuelle koronasituasjonen. God innskjer a få tjaunar, tjau okkara og fölkje uthel. God innskjer at møta tær og mer, lukka fra til hua og nye til den laksta. God innskjer ikkje at møta okkur som domare, men han innskjer at møta okkur som frelsare, vi sinne botleise nøye, miskun, fyrirgjeving, treidalest. Som Roland Skårene sier så vel senast av Sunnemorgon og i Ebenezer, nøye Guds orka til å gjeva tære mer et nytt liv. Og hør hva det Herren sier, og Jeremias 29:11, til falske som vær og utleggt. Han sier,
Så jeg veit hva de atle, og jeg har vi hoa vividjande tikkun, sier Herren, friar atlaner, og ikkje vannlukka atlaner, at jeg var det framtøy og vogn, til skulle akadla med, og færa og bya til moin, og jeg skal høyra tikkun. Nu skal jeg fra være livur, men jeg ikke venda meg til tøyn personlige, som jeg sitter og lusta hesa løt, som jeg sitter framme ved sjånvarskjermen. Nå vil jeg venda meg til tøyn personlige, vi er i aheitan. Min stil heter at oansam hvordan stor og i okkara synder, tøyn og mun synder, så god ikke proporsjonelt, til vil sige, ens lengt borster fra okkon som mongten og støtten av okkara synd. God stater just her som tu og som vid tog vi offer deg av sånarsyns, hever God lade opp veien inn til søyn. Hettar Guds optimale vilje ved tog, som hent i seinastene, og i middelen okkon, og utom allan heimen. Og tog det vende meg til tøyn personlige, hesa løtum, og til myndelikenar, som nevnte i Johanne, og til vanlige føringen. Stå til reier, at møta herran personlige hesa løtum. Hever heila i anden tala til tøyn hesa løtum. Vil du tryggva og djeva til frelsaran hesa løtu? Så dette den største avgjøra løta, og Herren, han bojar etter det her, treidalest, og han der nær hesa løtu. Du kan si som så, kan du ikke forklare det her, jeg løyder sin det bedre, til jeg skal gjøre, og så skal jeg færa være livet. Nå, og i samme stund, som to, eller som og to, suttja syndina i okkara løyve, og tryggva i okkara hjärsta, god vi deia og blåe sånarsyns, hever tidje bostur alla synd hemsins, og her vi tøyna og møyna synd. Og to, vi tøyna egne åren, ensamattle vi gode til dømes, jottar tøyna synd, og vi tryggv, vi tøyna egne åren, teker imot Guds frelse for åndsje av nøye, til løtene vil God rokna til som rattvis gjørdan, og vi sånne hansara. Hør hva stendur i Rombrevn 20, vers 9, du vil munnen og gjøtta Jesus som Herre, og trost og hjertan God rastan opp fra henne deg, så skal du være frelster. Tog vi hjertan tror ein til rattvise, og vi munnen gjøttar ein til frels. Ta til fødder av nødjon, og heila i anden kommer inn, og vi tidsi bostad ut hunne løyve, og du fer en nødja dimensjon inn ut hunne løyve, som djevet her en nødjan vilja til at liva et nytt løyve, og a venda ter fra syndene og skrevleikene ut hunne løyve. Må viner, vil du hettar? Hettar at du løyver Jesus at gjerast Herren og i tøyne løyve, og tøyne løyve så stad verer at ljós og salt og i hesson heime, ta to vi virkande til, og fenga hettar, ta to vi virkande til, at tjoen og falskje vende seg til Herren, så god kan grua og djeva framtøy og vogn. Nå får jeg bya en bøn, og to innskjer, og bær du vilta, du innskjer, to innskjer, at gjøre hese bønene til tøyna, så kan du byana saman vi mer. Skulle vi bya hese løt. Okkara gode frelsare, vi koma inn for tøyna asjon, og letja vi i skiftene, som det sudja ut nu, og i tøynar allmektige hender, og bya tøyna hjelp
og tøyna grøying. Takk at du døye i mitt rom og sted. Og her vi gjørdes min frelsare fra atlare mine synd. Takk at du vil take imot meg just som jeg er. Herre og god okkara, og tjå okkara hava synda modet her. Vi det var vannverst tøyt år og tøyt navn, og liva i hukmåve og egen vilja. Vi det var glemt he, fire djev mer, og tjå okkara, synd okkara, og hjelp okkon at liva etter tøynun vilja. Høyre mine bøn i Jesu navn. Amen. Herren signe til og varveide til. Herren la det anledsut lysa iver til og være til nøyver. Herren litt i asjonsyna iver til og djevet til fri. Amen.